Hej og hjertelig velkommen til et nyt video eller interview. I dag snakker jeg igen med Janna Jonsen. Hej Janna. Hej Henrik. Hej hej. Vi har jo allerede snakket sammen for cirka et år siden, og da vi snakket om norsk dobbeltmoral, at russiske borgere som bor i Norge bliver hetset eller mobbet. Vi har snakket om dette. Nu er vi jo kommet lidt videre, og du har i det sidste været 6 måneder i hjembyen din i Rusland, i St. Petersburg, og har kommet tilbage nu. Hvor var det, du kom tilbage til Norge? Ja, det er nu på våren. Mm. Ja, okay. Hvordan oplevde du at bo i Rusland i forhold til at bo i Norge? Hvordan er stemningen da? Altså krigen i Ukraine eller specialoperationen pågår jo fremdeles, og så hvordan oplevde du situationen i Rusland? Hvad siger folk? Hvordan forholder de sig? Er de redde for situationen, eller går alt sin vanlige gang da? Jeg oplevde det slik at alt går sin vanlige gang, og klart at det tegnes et veldig negativt bilde av livet i Russland i norske massemedier, som ikke forundrer oss lenger egentlig. Men jeg har fått et veldig godt inntrykk. Jeg har opplevd at livet blomstrer egentlig, og jeg synes at alt fungerer. Forholdet mellom menneskene er blitt enda bedre. Folk er på en måte blitt enda mer åpne og hyggelige med hverandre. Og kulturlivet er jo virkelig rikt i Russland, i hvert fall i St. Petersburg, eller spesielt i St. Petersburg, som er hjembyen min. Alt fullt, alt utsolgt, alle teaterstykker og konserter og utstillinger som jeg har besøkt faktisk jevnlig, i hvert fall en gang i uken. Når det gjelder økonomi, så er det overflod i butikkene. Det er ikke mangel på noe. Veldig mye. Ja, at Russland lærte å produsere veldig mye eget i de siste årene, fordi nå har det vært sanksjoner i mange, mange år i Russland. Og så en del går da fra resten av verden, fordi det er bare 15% av verden som er med på sanksjoner, og resten av verden fortsetter å handle med Russland som før. Så hvis man snakker om økonomien, så er den jo stabil, og sanksjonene fungerte ikke. Det kan man bare konstatere. Vi vet jo at nå har økonomien vokst det siste året med 2%, og arbeidsledigheten er på historisk lavt nivå på bare 3%, så det er veldig enkelt å skaffe seg jobb. I St. Petersburg er det 0%, så det er bare å begynne å jobbe på dagen omtrent. Ja, så jeg har fått veldig godt inntrykk, og det viktigste er jo at man kan være seg selv, altså man kan snakke om alt, og man kan være åpen om alle spørsmål, og folk snakker selvfølgelig om krig, og vi alle er selvfølgelig veldig lei seg på grunn av soldatene som dør der, både russiske og ukrainske soldater. Mm. Men når du snakker med vanlige folk på gatene, eller bekjente, naboer og så videre, så har du ikke følelsen at de er redd og veldig bekymret for fremtiden? De oppfører seg helt vanlig? De oppfører seg helt vanlig, og jeg har ikke oppfattet det slik at noen er redd. De fleste har jo tro på Russland,
Og de fleste har tro på at fornuften seirer til slutt, og selvfølgelig følges senere, så må jo bare partene signere en fredsavtale, og da blir krigen over. Mm. Så jeg har ikke oppfattet det at folk er redd. Ja, men du nevnte at samfunnet har vokst litt mer sammen, kanskje. Er det på grunn av at samfunnet og hele landet føler en press fra de vestlige landene, og så tenker de, eller sier de, nå må vi stå enda mer samlet? Ja, jeg tror det. Men det er ikke mange som snakker åpent om det, men jeg tror at det ligger både der, og en annen grunn er at folk ser at Russland er såpass sterk, altså økonomisk da, og moralsk også, fordi ingen har blitt knekt av det, eller i hvert fall kanskje noen, men i hvert fall ikke de fleste da, og folk bare fortsetter som før og prøver å gjøre innsats. Ok, nå må jeg spørre en gang til. Butikken er full med varer, og det er ikke noe problem med forsyninger av alt mulig, dagligvarer og andre spesielle varer. Jeg regner med seg om vi skal ikke spise Freia sjokolade her i Norge, så finnes det fremdeles sjokolade i Russland. Ja, selvfølgelig. Det er faktisk utvalget bedre enn i Norge. Vi har flere typer sjokolader å velge mellom, og det gjelder også alle andre varer. Det er skikkelig godt utvalg, og man kan faktisk finne varer i alle priskategorier, som også er veldig viktig. Mye er som sagt blitt nå hjemmeprodusert, og jeg synes kvaliteten er bra. Det er i hvert fall jeg personlig som synes det. Mm. Sammenlignet med Norge er jo også mye som er bedre. Mm. Ok. Når vi snakker om, eller hører om, støtten til Putin, så leser vi i vestlige norske aviser, jeg føler, som er på tyske aviser, at støtten til president Putin forsvinner, folk blir lei, og snart vil det komme en revolusjon nærmest. Dette er ikke min opplevelse når jeg var sist i Russland i desember, men hvordan, du har vært der et halvt år nå. Hvordan ser du på dette, eller hva har du hørt av folk? Jeg synes at det har ikke forandret seg egentlig, altså selve støtten. Det viser jo også statistikken, ikke sant? Forskjellige statistiske selskaper viser at støtten til Putin ligger et sted mellom 76% og 80%, og det er fortsatt veldig høyt da. Så når jeg bra, altså i min krets da, er det også ganske høy støtte til Putin, ja. Ikke alle selvfølgelig gjør det, men det er også sånn det skal være, ikke sant? Folk er forskjellige, og også det som er fordel med Russland, at man kan snakke åpent om sine politiske syn, uten at man blir sint på noen, eller kutter ut venner og slike ting, det som skjer i Norge nå. Ja, det er jo nesten utrolig hvis du sier det, men det er også det jeg har opplevd. Man kan... Ja? Nei, jeg ville bare nevne det om Putin, at nå har vi jo presidentvalg neste år. Mm. Og det er selvfølgelig veldig spennende å se hvem som vinner valget. Og nå har vi også flere gode kandidater, presidentkandidater, synes jeg. Virkelig gode og sterke, så blant annet Moskvas ordfører, også statsministeren vår, så det er også flere. Så det er bare valget som kan egentlig vise hvor stor støtte Putin får. Men du har jo sikkert en mening rundt dette. Hvorfor
vi i vestlige medier hele tiden hører at Putin er skyld i alt, og at han mister støtten. Altså det hører vi nå i 15 år, i hvert fall siden 2014, at snart mister Putin hele støtten. Og denne støtten, eller oppslutningen rundt han, har jo aldri vært større enn nå. Hvordan kommer vestlige medier på dette hele tiden igjen og igjen, i stedet for å forklare hva som kan være grunn for det? Har du noen mening rundt dette? Jeg tror at det henger sammen med den stadige svartmaling av Russland. Det er nesten blitt en vane, og ingen norske massemedier, i hvert fall de største massemediene, kan leve uten å svartmale Russland og Putin. Og jeg tror at grunnen til det for det første er at statene eller myndighetene der i Norge ønsker å fokusere på feil i andre land. Og Russland har alltid vært en slags sånn syndebok som man kan bare projisere egne synder på og skille ut og svartmale. Og den andre grunnen er at journalistene, de har vokst opp med det. Så det er ikke rart at de har forestillinger om Putin som tyrann og Russland som et dårlig land og russere som barbarene og så videre. Mm. Så klart at de bare gjenskaper de overbevisningene som de selv har fått inn med morsmelken nærmest. Mm. Ja, riktig. Jeg tror det er en del det ligger. Ja. Og Europa har jo kommet med sanksjoner mot nesten alle russiske utenlandske mediekanaler, som for eksempel RT og Sputnik og så videre. Norge har ikke gått med på disse sanksjoner mot disse to kanaler. Tror du at når man ser på disse kanaler, altså RT eller Sputnik, at man da får riktig informasjon, eller er det så at, så som vi hører hele tiden, at dette er rene propagandakanaler fra Kreml? Eller synes du de har god informasjon? Altså jeg kan snakke om RT, for det er en kanal som jeg har i hvert fall god kjennskap til. Og altså det er jo statsfinansiert kanal. Det som jeg har sett, fremstillingen utifra i hvert fall mitt ståsted, ser mer eller mindre neutral ut. De skiller ikke ut seg selv eller sitt land. Men hvorfor det er mer propaganda enn det som sendes på statsfinansierte NRK, for eksempel, som pleier å aggressivt faktisk skille ut alle andre land og fremstille Norge som et slags paradis på jorden, det forstår jeg ikke. Så hvorfor kalles det en statsfinansiert medie for propaganda og en annen statsfinansiert medie for troverdig kilde? Det forstår jeg ikke, og jeg ser egentlig ingen logikk i det. Nei, da er vi tilbake igjen til vår første video. Det er litt sånn dobbeltmoral. På den ene siden er det veldig troverdig, og på den andre siden da er det ren propaganda. Så det er litt merkelig. Men alle snakker jo om krigen i Ukraina, det er jo hovedtema for øyeblikk. Tror du at norske medier rapporterer om dette på en fornuftig måte, om det som skjer i Ukraina? Eller tror du at vi bare får halvparten, eller kanskje ikke det engang, som informasjon i forhold til det du har opplevd i Russland? Slik som jeg opplever det, i hvert fall det som sendes i Norge, det er veldig ensidig og veldig svart-hvit. I denne forstanden at alt hos oss er bra, og alt i Russland er dårlig, og alt vi mener er det eneste riktige, og alle som er imot oss
er dårlige mennesker, og men hvorfor Norge kopierer nå all informasjon som kommer fra Ukraina, det forstår jeg ikke. Fordi for meg ser det ut som Norge har tatt side til det ukrainske regimet, og at det regimet det er ingen tvil om, det er ikke noe demokrati i Ukraina, slik jeg ser det. Jeg leser faktisk kilder på 6 språk, og prøver å skape meg et helhetlig bilde av det som skjer. Selv om jeg forstår at selvfølgelig både Russland vil fremstille seg i et bedre lys enn kanskje virkeligheten er. Men det samme gjør jo også Ukraina. De er 2 parter i en krig. Og hvorfor Norge da mener at alt det som Ukraina forteller om krigen er riktig, og alt det som Russland forteller om krigen er feil, det er ubegripelig. Ja, det synes jeg også, og det problemet med det er jo at vi har ingen rolle, eller vi kan ikke innta en rolle som en formidler mellom de to, fordi vi står så tydelig på en side av konflikten. Og jeg tenker i hvert fall at Norge akkurat skulle jo vært et land som er litt mer nøytral og kunne inntatt en rolle som en formidler. Ja, nettopp. Norge burde gjort det. Norge mener jo, eller ser på seg selv som en fredsnasjon, selv om Norge har deltatt i alle NATOs kriger de siste 30 år. Så jeg tror at det er noe grunnleggende feil i tankegangen til vestlige, både folk og regjeringer, men først og fremst selvfølgelig myndighetene. De tror at vi skal nå bare hjelpe Ukraina, vi skal ta Russland, og de støtter sannsynligvis Ukraina bare fordi de er fiende til Russland. Og fiende, vår fiende, det er vår venn som er kjent. Men å tro at en av partene skal nå plutselig gi seg og avslutte krigen, Det synes jeg er urealistisk. Nå må du være realistiske og bare forstå at ingen nå er det gått så langt fra begge sider, at det er ingen nå, ingen nasjon nå som vil, altså hverken Zelensky eller Putin vil nå miste ansiktet og gi seg. Det har gått veldig langt. Begge nasjonene er veldig sterke. Ingen av de nasjonene er vant til å tape i krig. Så nå trengs det en tredje part faktisk som går inn og mekler. Det synes jeg. Ja, det synes jeg også. La oss komme en gang til tilbake til dine naboer, venner, familiemedlemmer i Russland. Har du en følelse at folk i Russland er skuffet over det Vesten gjør? Altså legge ensidig skyld på Russland, avbryte alle forhandlinger, ikke åpen for forhandlinger med Russland, innføre sanksjoner. Tror du at dette har gitt det russiske folket en slags knekk i forhold til vestlige land? Spesielt i St. Petersburg er jo i generasjoner, og hele historien av St. Petersburg har jo en veldig tett tilknytning til vestlige land. Men forsvinner dette mer og mer nå? Merker du noe av det? Ja, det tror jeg. Det tror jeg. Jeg har opplevd de siste årene at synet på Vesten var veldig positivt, nesten ukritisk positivt, at alt er så fantastisk i Vesten. Men nå begynner folk å komme litt ned på jorden og forstå at ikke alt er kanskje så perfekt, og i hvert fall politisk, og synet på Vesten forandrer seg. Det ser jeg. Når du har kommet tilbake til Norge nå,
Merker du en forandring i samfunnet eller i politikken i forhold til når du reiste, altså før du reiste? Har det noe, er det halve året, har det skjedd noe, en merkbar forandring for deg i Norge? Nei, jeg må si at jeg har ikke merket noen stor forandring. Jeg synes det er like mye noe antirussiske stemninger og nesten hysteri i Norge som før. Veldig mange som er aggressive, negative, tåler ikke at andre mennesker har et annet syn på problematikken i det hele tatt, og får nærmest raserianfall hvis noen tør å motsi dem. Så det er veldig, veldig sånn svart-hvitt og ensidig. Ja. Er det fremdeles sånn, eller har du hørt noe om det at norske barn, eller russiske barn på skolen her i Norge blir mobbet, eller folk på jobben sin får problemer, eller noe sånt? Har du hørt noe om det i det siste? I det siste har jeg bare hørt at folk er fortsatt veldig redde for å si hva de mener, for å publisere noe i masse medier. Mm. Og det vi vet at mange blir truet, og folk er redde egentlig for å åpne munnen. Det er veldig synd, fordi demokrati er å ha mange forskjellige meninger. Det skal være en samfunnsdebatt. Hvis det er bare én mening eller ett syn på virkeligheten som er riktig, da blir det aldri noe samfunnsdebatt. Mm. Men det er vel kanskje ikke bare russerne, det er vel kanskje også noen nordmenn som har litt annet syn på denne konflikten, at de nesten ikke tør å si fra eller si hva de tenker. Ja, riktig, riktig. Det gjelder faktisk både russere og nordmenn og andre nasjonaliteter som bor i Norge. Og folk er redde for at barn blir mobbet på skole, og at barn eller ektefeller ikke får sikkerhetsklarering. Det er jo helt latterlige ting. Det er også veldig mange som ble kuttet ut av venner, fordi de har så feil syn på Ukraina-konflikten. Du er jo sånn person som er litt i begge verden, i den russiske og i den norske. Hvis du hadde mulighet til å fortelle nordmann hvordan det er å leve i Russland, hva hadde du sagt til dem? Hva er tre sånne viktige punkter som du hadde nevnt? Det som er viktig, synes jeg, er at man kan være autentisk i Russland. Man kan være seg selv, og man slipper å være redd for å bli straffet hvis man gjør eller sier noe galt, slik det er i Norge nå. Altså sånn negativ sosial kontroll. Så vi vet jo at Norge er et veldig konform land. Norge ligger jo helt på toppen i konformitet sammen med alle asiatiske land, med Malaysia, Sør-Korea og Pakistan. Så klart at når kravet om at alle skal være like er så høyt, så er det mange som kvier seg for å være seg selv, fordi det er veldig da fort å dumme seg ut og gjøre noe galt, så galt sett med andres øyne. Mens Russland ligger i bunnen i konformitet, og det vil si at alt aksepteres, alle syn, og man kan virkelig snakke uten selvsensur,
utan att lägga lock på känslor. Man blir inte uglesett av den grund. Och det syns jag är väldigt viktigt för trivsel. Ja. För ingen kan egentligen trivas med livet utan att vara sig själv, utan att få lov till att vara autentisk. Mm. Nej, på lång sikt går det i alla fall inte. Man klarar det i några veckor, men inte på lång sikt. Ja, nettopp. Hade du anbefalt nordmann till att resa till Ryssland som på ferie? Ja, absolut. Jag hade verkligen anbefalt att resa på ferie och se med egna ögon hur det är. Kanske prata med folk och pröva och komma med öppet sinne och pröva att se sig runt och huska något och analysera och förstå. Kanske ta något också med sig istället för att bara läsa om Ryssland i massmedia. För där läser du andras uppfattning och har inte möjlighet till att lägga sin egen. Akkurat nu har vi gjort det väldigt vanskligt att resa till Ryssland. Men Sankt Petersburg går nog kanske an genom Helsinki och så med buss från Helsinki till Sankt Petersburg. Eller hur reser du? Ja, riktigt. Det är slik jag reser. Och när det gäller visum så införs nu faktiskt online visum till Ryssland från 15 juli. Det ska riktigt nog gälla bara statsborgare från Rysslands vänliga land. Men det är i vart fall öppet. Gränserna är öppna. Så alla har möjlighet till att resa till Ryssland. Ja. Ja, jag kan, utan min erfaring kan jag också bara anbefala det. Och ta sig en tur. Och för de har också ström där, de har restauranger där. Det är ett land där faktiskt internet fungerar. Ja, Så det är väldigt... Ja, vad sa du? Det är ett bubblande liv och det är väldigt mycket spännande att uppleva. Massa museer och... Det är generellt, det kan vara faktiskt upplysande bara att se på livet i andra land. Speciellt i ett land som blir hela tiden skällt ut i massmedia. Ja, riktigt. Det är kanske extra spännande att resa där och uppleva det på en helt annan måte. Okej, okay, Janne. Har du något du vill lägga till? Något du vill säga till... det norska folk eller media eller nu du vill meddela? Jag har samma besked som förr. Jag anbefaler och uppfordrar egentligen alla och inte tro blind på allt som står i huvudmedia. Pröva i vart fall att vara lite öppen och söka information lite andra städer. Och så vill jag uppfordra alla till icke att låta sig kue av flertalet. För det är jätteviktigt att vi fortsätter att se vad vi menar. Och det är kun på denna måten att samfunnet kan egentligen gå vidare. Nu är det självklart, jag har läst en intressant undersökelse som var laget av Oslo Metropolitan University i år om norrmäns hållningar till russare. Och det är helt deprimerande, må jag säga. Det är väldigt mycket negativt där. För exempel var tredje norrman menar att alla russer i Norge ska misstänkliggöras. Och 93% är emot att avsluta sanktioner
Og 88% er for å sende våpen til Ukraina. Og dette synes jeg er egentlig helt absurd, fordi det at våpen sendes til Ukraina bidrar bare til at flere og flere blir drept. Det bidrar til ikke til fred på noen som helst måte. Og nå er det stiftet en ny organisasjon i Norge som heter Fred og rettferdighet. Så jeg anbefaler alle å gå på deres side, som heter fredogrettferdighet.no. For det, ambisjonene er da at det blir Norges eneste parti som skal stå for fred, for umiddelbar fredavtale, og også et eneste parti da som skal stå imot våpenforsendelser til Ukraina. For nå er det virkelig på tide at Norge blir fredsnasjon igjen. Ja, helt klart, helt klart. Og på Stortinget har jo alle partiene nå tippet over til å levere våpen, og Jens Stoltenberg sa jo at våpen er veien til fred. Med alle våpen i verden måtte vi jo ha ganske mye fred allerede, men det har vi nå ikke. Nei, det er klart at vi må sette oss inn for forhandlinger, fredsforhandlinger, og det har ingenting med å gjøre at da gir Ukraina etter. Altså, fredsforhandlingene er jo viktig grunnlag for å få fred i det hele tatt. Ok, Jana. Da vil jeg takke deg for denne samtalen. Det var kjekt å ha en oppdatering av deg. Og så ønsker jeg deg en fortsatt fin dag, og så snakkes vi sikkert igjen. Tusen takk, vi gjør det. Ha det bra. Takk skal du ha. Ha det bra. Ha det bra.